Hallo Sogn. Da står jeg her med kapteinen til Sogndal, Kristine Hovland. Hvordan oppsummerer en 0-0 mot Amazon? Veldig viktig poeng. Amazon de har ikke sluppet mye poeng fra seg her på hjemmebane. Jeg tror de bare har ett tap og en uavgjort, og resten er seire på hjemmebane. Så det synes jeg er veldig sterkt av oss i dag å ta poeng mot dem, mot et så sterkt og duellsterkt lag da. De har jo faktisk mulighet til å kapre alle tre poeng i. Ja, vi får noen sjanser, produserer mange sjanser inne i boksen, men det går ikke helt vegen, litt stang ut, men uansett veldig viktige poeng, og da tar vi med oss på hjemme til turen. Hva sier du om moralen i laget? Vi jobber veldig godt. Alle springer og jobber på hele kampen og gir 100% til dommeren blåser i fløyta. Så det er sinnssykt bra å jobbe. Hvordan er egenprestasjonen? Nei, jeg synes den er grei i dag. Som sagt så blir det mye dueller her i dag. Og de klarer mye å vinne der bak i bakre fjereren. Så jeg synes det var bra. Det blir ikke så masse finspill, men når vi møter et sånt lag så blir ikke det så masse av det heller. Nå er det en bra periode de er inne i. De nå, ligger nå midt på tabellen. Hvordan ser du situasjonen? Nei, som sagt så er vi inne i en god periode, så vi må bare jobbe videre derifra. Og nullstille etter hver kamp og få en god treningsveke, det blir veldig viktig. Så vi må bare holde oppe, vi kan ikke dette ned. Vi møtte mange gode lag, så vi må bare rett og slett holde oppe det vi gjør nå, så blir dette bra. Nå får de en treningsveke før Rosenborg 2 kommer til campus. Hva ser du på den kampen? Rosenborg det er et godt lag. Nå ligger det jo et stykke nede på tabellen. Da, men vi leder jo bare 1-0 til pause mot deg forrige gang. Så det er et godt lag. Det er et veldig spillende lag. Ikke så mye dueller som i dag, men et veldig spillende lag. Gode tekniske spillere. Men hvis vi har dette duellspillet som vi har i dag, så skal vi nok ta poeng i den kampen også, så jeg tror det blir veldig bra. Altså at vi klarer å justere på de ting vi må øve litt mer på inn mot neste kamp, så blir det bra. Nå er det jo alltid vanskelig å vite hva toppserielaget sine andre lag kommer med, men det en visste i Trondheim, det var jo solide og Sogndal, så det er mulighet. Det er det selvsagt. Vi vet at vi er gode på hjemmebane, og vi kan slå alle lag hvis vi spiller opp på vårt beste. Så vi skal fullt mulig klare å slå Rosenborg 2, uansett hvem det kommer med. Så lenge vi klarer å komme oss opp i det trøkk som vi gjør fra start i dag. Men jeg ønsker vi god tur hjem, og gratulerer i alle fall med 1 poeng. Tusen takk for det. Ja, da sa kapteinen til Sogndal FK Dame, Kristine Hovland. Vi skal også få inn her i vårt studio Eidsvoll-jenta Julie Slattum Pettersen. Etter denne her 0-0-kampen mellom Sogndal og eller mellom Amazon og Sogndal. Og hva syns du, Julie, om kampen? Nei, det er en tøff kamp som vi må jobbe i 90 pluss. Masse dueller og kontringsstert lag. De er gode på frispark, så det blir en tøff kamp. Et poeng, er det godkjent på utebane? Ja, et poeng her på bortebane er veldig bra, og vi står kampen godt ut. Skulle selvfølgelig gjerne hatt 3 poeng, men et poeng her er bra, og det tar vi med oss videre. Hvordan ser du å få spille på naturgras? Nei, jeg synes det er gøy. Vi spilte jo mot Tynset for 2 uker siden. Det var ikke så gøy. Men her var det fin matte og veldig moro å spille på naturgress. Men kunstgress er best. Men det er ett poeng, når en plukker ett poeng på bortebane og tar 3 hjemme, da er det vel bra? Ja, det er bra. Det er jo et, selv om de ligger lavt nede nå på tabellen, så er det jo et godt lag og masse rutine. Så at vi tar med oss 3 poeng hjemme og 1 poeng her er veldig godkjent. Hva synes du om det du leverer? Nei, altså, i dag synes jeg det var greit. Greit duellspillet i boks.
Men jeg savner litt mer trusler fram i banen. Litt bedre innlegg, men alt i alt synes jeg er en god kamp. Men hva er det som vant for at den klarer å få ballen over streken? Er det marginer, eller? Ja, så det er litt mer vilje i boks. Tror jeg vi setter flere mål og litt mer nøyaktig fram til vi kommer til boksen. Så et godt innlegg, så skal han sitte. Det kommer etter hvert. Hvordan har det vært nå etter ferien? De har jo begynt å plukke mer av poeng enn de gjorde i Vaur. Ja, jeg synes vi gjorde en god jobb med å rette opp i de feilene vi gjorde i vår, rett før sommeren. To gode kamper da, og så har vi fortsatt det etter sommeren. Og nå er vi i en god flyt, og det skal vi fortsette å være. Nå er det toppserieklubben Rosenborg sitt andre lag som kommer til campus. Nå er det selvsagt vanskelig å vite hvilken lag de kommer med, men er det muligheter for tre poeng på hjemmebane, ser du? Ja, altså vi er et tøft lag å møte på hjemmebane, og det skal vi være. Uansett hva vi møter, så skal vi ikke frykte det. Så vet vi at de er gode med ball, så da gjelder det å ta fra de den og spille det spillet vi kan spille. Men da ønsker vi Sogndal og Julie Slattum Pettersen god tur hjem. Takk for det. Ja, det sa altså Julie Slattum Pettersen, og så skal vi også få inn trener Robert Hobland, som vi skal høre om hvor fornøyd han er med kampen i Grimstad. Ja, da er jeg med meg trener Robert Hobland. Det har vært ett poeng i dag mot Amazon Grimstad på bortebane. Er det godkjent? Ja, jeg er godt fornøyd med ett poeng i dag. Det var en veldig jevn kamp som kunne vippe begge veier. Det var veldig viktig at vi holdt avstand til deg, slik at ett poeng her for oss, det er gull i dag. Nå er det grasmatta her som er gras. Hva ser du for jenterne å få spille på gras kontra kunstgras som de er vant med? Er det noen fordel eller bakdel? Nei, det er utrolig fin grasbane, men klart at vi er jo ikke vant med det underlaget, så vi sliter litt med første touchen av og til, slik at vi får ikke så mye spill som vi ønsker. Samtidig så møter vi et lag som er ikke interessert i å spille mye fotball bakifra, liksom. De slår lange baller hele tiden, slik at det blir en duellkamp, og de var veldig gode i duellspillet, så veldig fornøyd med at jentene står så godt imot på masse dødball imot og mange frispark imot, og vi gjør en helsikes god jobb der. Hva er det som vant der av marginer, eller så gjør at det bare ikke går over streken for Sogndal? Ja, jeg synes vi har nok sjanser selv til å avgjøre kampen. I første gang så kommer vi mange ganger til innleggssituasjoner, samles i andre omgang også, har vi mange innleggssituasjoner. Vi er liksom ikke helt fremme i skoen i de innleggssituasjonene, for en del på leg på første stolpe, og der vi ikke er slik at vi var ikke helt fremme i skoen i dag, og da er det godt allikevel å ta med seg et poeng og vite at vi har enda mer å gå på. Men dette viser jo at selv om Amazon er et godt stykke bak Sogndal på tabellen, så må ta alle på alvor. Ja, alle kampene i denne divisjonen er jevne, som jeg har sagt før. Samtidig så er Amazon et utrolig godt heimelag. De har ett tap her hjemme og sleppt inn tre mål på åtte kamper, slik at de er ekstremt gode her. Og ja, det holdt vel Viking og helt til det var øvetid, slik at det er et veldig godt heimelag. Og så har det vært ditt og dårlige borte, har vel åtte strake tap borte. Men det forsterker seg med en del spillere med erfaring fra høyere nivå, så jeg er sikker på at de kommer til å ta flere poeng, spesielt her hjemme. Er det spillere du synes det står frem? Jeg synes det er hele laget som viser seg i dag. Ja, i dag synes jeg det er en utrolig bra laginnsats, spesielt med det her med trykk i duellspill. For vi møter et lag som er noen kilo tyngre enn oss, og ha litt mer å gå på i duellene. Likevel så klarer vi å forsvare oss så godt vi gjør, slik at det er jeg veldig godt fornøyd med. Det har vel en dobbeltsjanse der i første omgang, ellers så er ikke det mange skåter jeg har på mål, liksom. Nå er det heimekamp mot Rosenborg 2, et lag de slo i Trondheim. Selvsagt vanskelig å vite hva lag de stiller med fra gang til gang, men hva tenker du om den?
Nei, det er som jeg har sagt mange ganger før, altså alle disse kampene de er utrolig jevne, så det gjelder liksom å være på og ha dagen, skal vi slå det, for det er et utrolig godt lag med utrolig gode basisferdigheter, og har noen sentrale midtbanespillere som er enormt gode, slik at det blir en tøff motstand. Men da gratulerer jeg med 1 poeng i dag og håper på en fin tur hjem. Ja, så lenge jeg har deg 18, så blir det alltid kjekt. Nei, jeg synes det er fantastisk bra å ta poenget. Det var skikkelig deilig. Ja, da sa altså trener Robert Hovland etter denne 0-0-kampen i Grimstad. Kent Vimreite, han takker for seg. Ønsker alle en fortsatt god ettermiddag videre. Sogndal har tatt 1 poeng, enda 0-0 i Grimstad mot Amazon. Takk for meg.